skal få sukkertøy og du skal få lade. Ja, riktig god mandag. Åh, for et trist syn. Det jo vintervær. Det eneste som mangler nå, det jo at det skulle begynne å regne. Men det kommer det opp til å gjøre. På onsdag så kommer det regn her. Det jo helt sykt. Altså, vi trenger jo fint vær. I går var det ganske brukende, selv om det var litt dårligere enn varslet. Men det var litt skyer, men det var ganske bra. Så etter langtidsvarslet vær i Stavanger, så skal vi se hvordan det var i går. Nå sier de at det skal bli bedre sånn... Ja, at det skyder ikke skal lette i 2-3-tiden. Jeg får jo bare håpe det. For dette her, det er jo sånn skikkelig deprimerende vær. Det er ikke mer enn 15 grader akkurat nå. Så de som går nede der i shorts, de er jo galne. Shorts og 15 grader. Nei, dere får ha en bedre dag enn det vi har her, så får vi håpe at solen kommer frem. Nå er altså langtidsvarslet, vær i Stavanger, og vær i Mérida i går. Det så det nydelig ut. Stavanger, the most beautiful city. Ja, når det slutter å snøre i midten av mai, da vet du i hvert fall at du er i Stavanger etter de sangen til Thorsens bageri og kafé. Nå er det ikke mai, men det er like gale. Det slutter å snøre i dag i Stavanger. Dere får prøve å holde ut. Det blir vel kanskje noen fine dager i sommer i Stavanger. Det har jo hendt før, om det ikke er så veldig vanlig. Ha en riktig, riktig god mandag, og så får vi bare håpe at været blir bedre. Ha det riktig godt. Nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjødse. Det som skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal TV i hver region. Det heter en skap. Og det er hedenskap. Hedenskap, folk ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap, folk ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Du skal få lade.